Stoler da. Jeg tok den som en eventyrfilm, og jeg gir den terningkast 5. Hvem annet kunne jeg si? Du har rett, Kon-Tiki er en film. Men hvem er antagonisten? Fucking sharks, man. Fucking sharks took my bird. They ate the bird, man. The bird! Ja, det har jeg annet sett. They ate my bird. Ok, Well, don't you know? Ja, hva du sa? Don't you know about the bird? About the bird? Well, a bird, bird, bird. The bird's the bird. Well, a bird, bird. Okay, everybody's heard about the bird. Ok. Da skal vi snakke om den filmen. Man kan ikke ta deg opp igjen. Jeg er satt på det sånn. Hva har du gjort sånn? Jeg er bare midt i det sånn. My body. Ok, dette er sånn bak som myt. Ja, vi er profesjonelle. Ok. Da. Nicolas Cage. What's in there, a shark or something? Oh god, there is a shark, oh no. Men ok, da skal vi snakke om en film som er bedre enn Kon-Tiki. Og bedre enn The Avengers, og bedre... Nei, jeg skal ta det. Ok. Ok. Da skal vi gå over til neste film, som vi akkurat kom ut av. Kari Annemo. Mm. Ja. Kari Annemo. Ja. Altså, den personen heter Henrik, Johanne, Sana og Håkon. Det var Sana, jeg trodde det var Sala. Nei, Sana. Salo. Solo. Hva heter han nå? Sana. Ok. Sana, Håkon, Henrik, Johanne. Sitter jeg på en... Og skuespillerne var her. Spilt av Anders Bosmo Kristiansen, og Pål Sverre Hagan, og Aksel Hennie. Aksel Hennie, og Agnes Kittelsen, og... Lena Nystrøm, og... Aksel Hennie var med. Tone Damli Åberge, og... Ja, sånn Tone Damli Åberge gikk virkelig opp i vekt for rollen sin som Håkon. Det var virkelig uttrykksferdig. Altså, okay. For eksempel hadde alle ungdomspolitikere vært slik, eller hadde alle politikere i FRP vært slik som han Henrik der, så hadde tror jeg nok at FRP hadde vært et mye bedre parti, eller et parti med et mye bedre rykte. Men nå skal ikke vi gå inn på Vi må kanskje holde oss litt unna. Free Monkeys har ingen politiske standpunkter. Vi er fullstendig plattformer. Skal vi bare si det på nytt, bare sånn for å... Altså, det er en kjenstilling at det... Det er sagt nå, det er festet på tape. Du slipper ikke unna det. Altså, det kommer tilbake, den dagen du skal prøve å søke jobb. Ja, men jeg har ikke noe problem med å være imot FRP akkurat her da. Så... hvis en FRP skal ansette meg, så tar jeg heller ikke ta jobben. Kutt! Og det er meddrivende, du... Ja, det er ikke til man ser dokumentarer som har så gode plott. Jeg mener, action-elementene i midten... Nei, jeg kan ikke! Nei! Kan ikke ta dette her. Okay. Nei! Nei! Ja, de hadde så få action-scener, det var en eksplosjon i midten av filmen, men det var liksom off-screen. Ja, sånn... Jeg tror jeg synes egentlig den eksplosjonsscenen var litt teit. Nei, men altså, sånn seriøst, altså, det var litt sånn... Lyden ble litt sånn, og følte så lagt på i etterkant, liksom. Ja, liksom. Det var sånn her, da. Bildet av Oslo, svart skjerm. Det er ikke noe å le av, egentlig, men det er sånn her, og det er litt... Nei, det var ikke bildet av Oslo, det var Utøy. Nei, det var bildet av... Det var Oslo i gaten etter eksplosjonen. Nei, det var bildet av skyskrapperen, altså, av disse høye bygningene. Har du bedre korttidshukommelse enn meg? Ja. Ikke galt betenkningstiva, ja.